Cause I've got on high. Da det tid for julekalender, safari på hytta, vi på Daløg og koser oss. Du, hvilken dato det I dag? I dag det 8. desember. Oi, vi har kommet så langt. I dag har vi også gjort litt spennende ting da. Ja, vi har laget noe godteri. Tid for godteri. Og tema I dag Jesus kommer med helbredelse. Det blir spennende å høre om. Da det også tid for safari på hytta. Hei! Vi på hytta og koser oss fortsatt. Og så, ja, vi koser oss veldig. Og nå skal vi lage enda mer deilige ting å spise. For I advent og juletida, da det lov til å ha litt ekstra godteri. Ikke sant? Ja. Og nå skal vi jobbe med litt sånn godteri som jeg egentlig liker godt, men du Helge. Du veldig glad I marsipan? Kjempeglad I marsipan. Nei, det var tuller. Nei, det ikke sånn. Det ikke favoritten. Nei. Nei, men det mange som glad I den. Altså, jeg liker den veldig godt. Jeg pleier å lage den selv av mandler og så melis, og så litt sånn annet oppi. Men vi fikk jo ikke laget det før vi dro på hytta, så nå har vi kjøpt marsipan. Marsipan egentlig nøtter. Men du, jeg har laget også sånne havre. Hva kaller man det? Kaller det forskjellig? Hva kaller det egentlig? Sjokoladeboller. Havreboller. Sjokoladehavreboller. Ja. Det også sånn som har veldig mange navn. Men det liker du bedre, Helge. Ja. Ja. Og det laget av kakao. Det laget av kakao. Kakao jo en slags bær. Kakao usunt. Kakaobønner. Mm. Ja. Da tror jeg vi skal lage litt sånn små sånne, så kan vi legge det der borte. Rulle det bare sammen sånn. Ah, kjempekult. Du, jente, fortell litt om marsipan. Oi, det du holder på med, Sunne? Ja, hva det? Vi lager en turkis enhjørning. En turkis enhjørning, men... Eller det en enhjørning med kappe. Jeg trodde det var sånn griser, marsipangriser, som var vanlig til jul. Ja, men jeg litt uvanlig I dag. Du, vi skal fortsette å kose oss her, og så, Helge, jeg litt spent på hva du og Arne har snakket om når det gjelder helbredelse I dag. Eller legedom, det litt gamle ord. Jeg blir frisk på en måte. Ja, gleder jeg meg til. Da ser vi bare over til Arne da. Hvorfor det så trist, Helge? Jeg jo her! Du trenger ikke trist da! Det fint at du her, men telefonen din har sluttet å virke. Det passer jo veldig dårlig, rett før jul. Ja, det jo trist det da! Men kan du ikke bare... Det Jesus helbrede den! Det jo en telefon, det ikke et menneske. Du tenker på at Jesus helbredet mennesker. Ja, det ikke helt det samme da. Står jo masse I titelen nå at Jesus helbredet mennesker, men ikke telefoner. Tror ikke Jesus klarer det? Jo, altså han klarer det nok, men jeg tenker at mennesker viktigere enn telefoner. Det jo litt det samme da. Hvordan da? Ja, altså når Jesus helbredet mennesker så var det jo fordi de var jo på en måte godt I stykker da, og så reparerte han dem. Han dyttet ut deler og skruing og fiksing og sånn. Skruing. Og kanskje ikke så mye skruing, men fiksing og reparering, ja. Det var jo det. Altså helbredelse betyr faktisk å gjøre hel igjen. Så hvis noe knust, så blir det liksom... Gjort hel! Ja, altså ja. Gjort hel. Hvis noe mistet en del, for eksempel et ben eller noe sånt. Et ben, ja. Så vil du gjøre en hel. Ja. Jeg skjønner ikke hvordan Gud skattet av silder av sykdom og kreft og sånn, ja. Nei, det var ikke Gud som har skapt sykdom, da. Men det Gud har skapt, det slutter å fungere ordentlig, da, ikke sant? Og så blir vi syke. Ja, det rart. Men han kan reparere. Ja. Han fikser alt. Og en dag så skal han reparere alt for all evighet. Når da? Ja, når Jesus kommer igjen, da. Men kan ikke han reparere alt nå, da? Jo, det gjør han jo
Innimellom så gjør han jo det ennå. Men når han kommer tilbake så skal han reparere absolutt alt. Så helbredelse betyr å gjøre alt helt? Ja. Kan han gjøre den kjeksen her hel igjen? Så bra at du følger med i dag også. Nå når det er liksom blitt litt ettermiddag og sånn. Vet du hva? Vi koser oss med peisen hver kveld, og vi pleier å ha noe kos liksom. Men jeg tenkte vi skal jobbe i kveld. Hva skal? Nei. Vet du hva? Jeg synes at det er veldig koselig at vi har litt sånn sølvting. Og det er ikke noe fint sånn på den her da. Den burde jo skinne litt. Så jeg har tatt med sånn sølvpuss, og så har jeg noen gamle kluter der. Så da kan vi jobbe litt, kan vi ikke det? Jeg har tatt med sølvpuss, ja. Det passer jo bra. Har du egen sølvpuss? Ja, egen sølvpuss, ja. Et sånt pappas sølvpuss? Ja. Bakepulver? Bakepulver, pappa. Ja, ok. Her. Ja, vi kan ha konkurranse. Vil du ha de to teskjene her? Er det noe, eller? Varmt vann. Ja. I en boks. Bakepulver, Helge. Ja, altså som pussemiddel, vet du, da må du sitte og gni. Ja, det er litt det, koselig da. Man kan bli, altså, da kan man rett og slett bli litt sliten i fingeren. Og det er jo ikke noe koselig. Det gjør vel ikke noe det, ja. Jobb litt. Da kan man bare ta litt varmt vann, og så litt bakepulver. Og så kan man bare putte disse her oppi der. Varmt vann og bakepulver. Og så kan man kose seg foran peisen. Skal vi se på bibelverset først, eller? Ja, vi gjør det. Vi har kommet til 8. Mm-hmm. Ja. Og det er din tur å åpne Josefine. Ja. Den lamme mannen. Ah. Er det noen som husker den fortellingen? Ja. Temaet i dag, det er Jesus kom med... Helbredelse. Helbredelse. Dette er en spesiell historie, da. Som dere sikkert husker, fordi... Det var noen venner som bar en mann opp på et tak. Ja. Heist han gjennom taket. Ja, men først så ødela de taket, og det var sikkert ikke han som eide huset så veldig glad for. Det taket som det ødela, når man først lagde et lite hull i et sånt tak, så måtte man bytte ut hele taket. Oi, oi, oi. Men han fikk jo beina sine igjen, da. Mm, så da går det liksom opp i opp. Ja, han var jo ble jo helt frisk. De som vender til denne blonde... Lamme mannen, de trodde jo virkelig at Jesus kunne helbrede, for det var jo så mange mennesker de slapp jo ikke til. Så det var ikke sånn, ok, vi får vente til en annen gang. Nei, de skulle, altså, den gode vennen, han skulle få hjelp, for de hadde så tro på at Jesus kunne helbrede. Så jeg kan da ødela taket til noen, men og heiste han ned. Men han ble ikke frisk med en gang. Husker du hva Jesus sa først til han da? Ta båren din og reiste av. Din synder er tilgitt. Ja. Ja, dine synder er tillit, reis deg opp og gå. Så først dine synder er tillit, for da ble han hel på innsiden også. Mm. Og ikke bare i kroppen. Ja, ikke sant. Så det er mange måter å bli helbredet på. Ja, helbredet. Også sølvtøy, det kan bli helt friskt da. Litt synd. Ja, nei, men det er flott, Helge. Vi kan pusse det. Og det her. Lukter sølvpuss. Hæ? Det lukter sånn, oi, lukter sånn egg. Mm. Er det sant? Ja. Så er den ferdig. Dagens bibelfortelling om den lamme mannen, den står i Lukas 22. Lukas 22. Da tror jeg at vi skal pusse mer sølv. Så håper jeg at det var tid til å følge med oss i morgen. Nye aktiviteter og nye bibelfortellinger. Tusen takk for i dag. Ha det bra! Ha det. Snart. Vi venter, venter, er det så rart? Vi venter.
til alle som strever. Vi venter, venter, nå kommer han snart. Vi venter, venter, er det så rart? Vi venter, venter, og julen der. Vi venter, venter, for snart han her.